en landsby, en rolig en, hvor alt er fint, fint, fint. Men det er en ting som ingen vet. Hvem er en varulv? Ikke meg. Ikke meg. Ikke meg. Hvem er en varulv? Det er ho. Det er ho. Det er ho. Hvem er en varulv? Nei. Hvem er en varulv egentlig? Hei. Nei, jeg er bare ute og går med på natta. En liten sånn nattetur. Ja. Ikke noe problem det vel. Er det det? Uansett, jeg må vel gå hjem nå, tror jeg. Ja, tror vi hjem nå. Så, det kan vi sjekke ut. One Night Ultimate Werewolf i den tiden, kan vi ikke det? Du kjenner kanskje til Werewolf allerede, som det. Det er ikke vanlig werewolf. I vanlig werewolf så skal alle få utrettet en rolle helt i begynnelsen, helt skjult. Du er enten en landsbyboer eller varulv. Og så skal alle lukke øynene. Og så skal varulven åpne øynene og peke seg til et offer. Og når alle har våknet om morgenen, så skal de si at gjerne døde en ny landsbyboer. Den personen er da ute av spillet, men kan observere resten. Det er gøy for så vidt da, i 5 minutter. Men, så spillet går jo og går, helt til vi har funnet ut hvem som er varulver, eller til varulven har vunnet, hvis det er så mange varulver, eller hvis det er så mange løper på spillet. Så det er et artig spill, for så kan spilles da veldig mange, spesielt hvis det er Ultimate Werewolf, det er opp til 58 spillere eller noe, det er jo helt sykt. Men i Ultimate One Night Werewolf, eller One Night Ultimate Werewolf som det heter, så er det litt annerledes. Da er det bare en natt, så det er bare en sesjon hvor du lukker øynene, og så skal du åpne en underveis da. Og det er ganske annerledes, og det er utrolig mye gøyere. Eska er kul nok og enkel nok. Og inn i eska, så finner du selvfølgelig reglene. Men, og mange rollekort her. Du har varulven, du har troublemaker, rubber, og så videre. Og de er veldig viktige å ha på med seg, for det er rekkefølgen på ting som gjøres, og hva de gjør, det er utrolig hva de kan gi av informasjon eller misinformasjon underveis. Her har du hele besetningen av landsbyen. Du har en villager, werewolf, seer, rubber, troublemaker, tanner, drunk, hunter, mason, insomniac, minion og doppelganger. Du bruker ikke alle på en gang, men du kan spille opp til 10 spillere. Det er alltid 2 varulver med. Ellers så kan du variere litt i kombinasjonen her av landsbyboer og hva de andre kan gjøre for noe. For eksempel werewolf, de vil jo ønske å være alene, og de vil da sette fingrene på de andre uskyldige menneskene. Så, hvis jeg blir en villager i starten av spillet, så vet jeg det. Så legger jeg den ned, og så får jeg beskjed, lukker øynene. Ok, og så varulven åpner øynene, så gjør de sitt, og så lukker de øynene igjen. Og så er det minion som åpner igjen og lukker øynene, og så er det seer som åpner og lukker øynene, og så videre og så videre. Helt til alle har gjort, og så sier du, ok, nå kan alle våkne opp. Ok, nå har jeg et kort foran meg. Jeg vet ikke om det er det, Emma. Hvis det er det, jeg tror det, så er det villager. Men noen kan ha byttet det underveis, og det vet jeg ikke, for jeg har ikke lov til å se på det kortet her igjen. Det bare ligger foran meg. Roller kan nemlig byttes underveis i spillet her, og det er noe som gjør det litt interessant. Si at jeg er en werewolf. Jeg har åpnet øynene, jeg har sett ut at, ja. Personen rett foran meg er også en werewolf. Ok, vi ser på hverandre, vi vet om at vi handler trygge. Vi må sammen prøve å få de andre til å stemme på noen andre enn oss to. Og det er ikke bare. På grunn av her, drama. I løpet av natta så får vi beskjed at Seer åpner øynene, og så ser du på et av disse kortene til en annen spiller, eller to som ikke noen har brukt. Det vil si at hun her vet noe om noen andre. Så, da spillet startet så var jeg Seer, og nå velger jeg å sjekke det kortet her. Troublemaker. Jeg er den eneste som er våken akkurat nå, så ingen vet at det er meg som gjør dette her. Men nå vet jeg at den personen her er troublemaker. Så jeg venter nå på at de kommer til å påstå at de er troublemaker, og da kan jeg verifisere at de er troublemaker. Men, hvis jeg er varulv, så kan jeg hevde nøyaktig det samme, at jeg er en seer, og at jeg så på den der, og det var en troublemaker, selv om det var en varulv. Det er ingen garanti. Så, jeg så at dette var troublemaker. Og så når alle åpner øynene, så sier den personen her, ja, jeg bytta dette kortet. Og dette kortet, for det er det troublemaker kan gjøre, de bytter de to kortene. Men da sier den spilleren her plutselig, åja, men hvis du sier det, så hva er varulv? Men det betyr at nå er det her som er varulv, så rollene bytter. Men, stoler på det han sier, eller stoler på det han sier? Jeg vet jo at det var en troublemaker, så hun, mest sannsynlig så sier hun riktig at vi bytter plass på de her to. Så nå må jeg prøve, nå vet jeg at det er varulv, hvis jeg her.
Så nå må jeg prøve å si at nei, jeg var ikke det. Jeg var ikke, altså, du må, plutselig må du bytte side og motbevise dette her. Det blir sikkert en sånn sammensurium av hvem du skal stemme på og hvordan. Og hvis du bruker en iPhone eller Android-telefon, så kan du laste ned en app som hjelper deg å holde orden på disse rollene på dette. Da trykker du inn de rollene som er med i spillet, og så sier han, everyone, close your eyes. Werewolves, open your eyes. Werewolves, look at each other, or take a look at the... Ja, og det. Altså, den gjør alt for deg. Og når det er gjort, så sier han, everyone, open your eyes. Og så starter han en timer som sier at nå har du 3 minutter på dere på å stemme på noen. Og når den tiden er ute, så skal alle sammen på likt, helt på likt, gjør sånn. Og så 1, 2 og 3, peker på den du tror er den skyldige. Den som har flertallet vil ha tape, og det laget som den personen tillager var også tape. Så enten så taper Vagelvann, eller så taper landsbybeboeren. Så det er et utrolig intenst spill, og det er ofte informasjonen ute der som er tilgjengelig for alle. Men det spørs jo, hvem stoler du på? Stoler du på han troublemakeren? Kanskje han er varulv. Eller stoler du på deg selv? Hvis du er villager, så har du ingen informasjon. Av og til er du drunk, og da vet du heller ingenting. Det er mange roller i spillet, og det er mange måter å gjette på og prøve å se ting an og sånt. Noe. Spesielt det her når du skal velge en rolle. For du har sånne små brikker som sier at ok, jeg tar meg en villager-brikke, jeg er en villager. Og så sier han til høyre for deg, nei, jeg var en villager. Og så har du 2 stykker som er uenige plutselig. Og det er bare 2 av mange. Men som er greit, du trenger egentlig ikke å kunne spille så veldig mye. Du trenger bare å skjønne at du må ikke bli avslørt som varulv. Hvis du har appen, så sier han hele denne lista for deg. Det er en liste over karakterene og hvilken rekkefølge ting gjør seg. Hvis denne dobbeltgjengen kan til og med late som at de, eller de ser på en sånn en. Ja, nå er jeg også en mason. Så er det varulven, så er det minion, som skal prøve å bli tatt som en varulv. Hvis han blir tatt som en varulv, eller han blir stemt på, så vinner han likevel, fordi han klarte å lure det vekk fra werewolf. Men de vet ikke om han er, men han vet om de er. Masons kan da se på andre akkurat som varulven, men de vet at de kan stole på hverandre sin informasjon. Mindre noe at noen har byttet det underveis. Sier du kan da se på den, sin personrolle. Eller så har du robberer, som er litt interessant den også. Hvis jeg begynner som robber. Ok. Min rolle underveis, det er å bytte min rolle med en annen spillers rolle. Ok. Robber våkner opp. Ja. Jeg tar det her. Hopp. Jeg bytter sånn. Og så kan jeg se på det nye kortet mitt. Oh crap, nå ble jeg varulv. Ja, da må jeg prøve å vite det. Men, det som er kult. Han der vet ikke at han ikke er varulv lenger. Så jeg kan prøve å si at nei, jeg bytter med han. Jeg var robber og bytter med han. Han vet ikke det. Jeg vet det. Så jeg har litt mer informasjon enn det han har. Så nå prøver jeg å legge en falsk informasjon til hele gjengen her. Så har du Troublemaker som har byttet roller på 2 andre. Så etter jeg har gjort det, så kan det være at denne sier ja, jeg bytter dette kortet og det kortet. De her to vet ingenting om det. Ikke jeg heller, men han vet det. Så hvis han sier at han har gjort det, så kan jeg stole på det. Og prøve å si at å ja, men jeg var varulv likevel, og så videre. Veldig interessant. Drunk, han vet ikke hva han er for noe. Så han tar sitt kort og bytter med et av de kortene som er ledige i midten, og tar det i stedet for uten å se på det. Så han har ikke peiling i det hele tatt. Insomniac har en veldig fin funksjon. Når det er min tur å åpne opp på slutten av spillet, så ser jeg, ok, noen har byttet med meg. Jeg er varulv nå. For eksempel. Drunk, jeg kan vette på. Så Villager, de har ingen funksjon i det hele tatt. Og Tanner, han vinner hvis han blir drept alene. Så han vil late som han er varulv, men ikke for opplagt, for det folk vet jo at det er en Tanner i spillet, så ingen vil jo peke på Tanner, for da vinner han helt alene. Og til slutt har du Hunter. Hvis han dør, så tar han med seg noen på kjøpet. Du har One Night Werewolf, og du har One Night Ultimate Werewolf. Ultimate er den bedre varianten. I One Night Werewolf så har du på en måte litt kort, og du har litt dårlige komponenter og litt dårlige bilder, men i Ultimate Werewolf har du skikkelig gode komponenter, og det er lydspor, og det er veldig kult spill å spille. Først når du spiller det, så går det galt. Det gjør alltid det. Det er alltid noen som misforstår hvordan det skal spilles, og hvordan du bør spille rollene dine og sånt, men det gjør ingenting, for du bare spiller en til. Det tar 5 minutter å spille spill, og du kan spille, du vil spille det mange ganger. Og første gang så er den, åja, ok, nå tror jeg kjenner det. Andre gang er sånn, ah, ok, nå tror jeg kjente faktisk enda bedre. Tredje gang er sånn, nå kjente jeg det såpass bra at jeg klarte å bruke informasjonen i spillet til å lure dere. Å nei, jeg ble vist byttet med en troublemaker likevel. Ok, jeg spilte riktig, tror jeg. Og så går det. Og så, ok, en gang til. Og det som er kult med spillet her, det oppfordrer til omspill, og det tar kort tid, og det skaper masse engasjement. Men du bør kunne bløffe i det spillet her. Hvis ikke du liker å bløffe, så vil du mest sannsynlig ikke like å være en deltaker her også, så lenge du ikke blir varulv, så går det greit.
Men det er et spill for de fleste, faktisk. Og det er lett å lære, og det er kjapt å spille, og ja, du vil gjerne spille om igjen, om igjen, om igjen. Og det er gøy å anklage personer på personer hele tiden om igjen. For det, jeg er på varegulv 3 ganger på rad nå. Hva er sjans for at de stoler på meg den 4. gangen? Ikke sant? Og sånne oppfølgingsbløff-spill, det er litt kult det også, for neste gang så er jeg kanskje villager. Og da er jeg jo faktisk uskyldig. Men noen kan jo bytte meg, sånn, så blir det 50 gang på rad. Aldri godt å vite, og det er det som gjør det så spennende også, og gjenspillet bare til hele tiden. Og du kan bytte rollene, sånn at du får masse variasjon i spillet også, det er veldig viktig. Og bare ha villager, sånn som det står i grunnleggende, eller vi får anbefalt for nybegynnere, det er lettere for folk til å komme inn i spillet, men du sitter igjen med ingen inflasjon underveis. La oss si at alle varene er i midten da, med Siren, så har du masse villagers rundt bordet, som ikke vet noen ting, fordi de har ikke noen rolle i løpet av natta. Du har en robber som kanskje har byttet en rolle, og du har en troublemaker som har byttet noe, kanskje. Og, ja. Jeg har byttet det, to. Da sier det ingenting. Det kan skje. Det skjer også selv om du har byttet masse roller, for det er veldig tilfeldig hvordan de deles ut i rollen her. Men spillet er lett å ta opp igjen, som sagt, og det er aldri likt. Aldri likt. Og det er så utrolig gøy å klare å lure andre spillere til å stemme på feil person, fordi du vet at du er varulv selv. Og så ser du på kortene, og så ser du at nei, du er ikke varulv lenger, du har brukt all energien her på å få den personen til å vinne i stedet for. Eller motsatt, det er jo også veldig gøy da, når du faktisk klarer å slå igjennom den fantastiske strategien du har, sammen med din medpartner som kanskje også er byttet. Men ok, One Night Ultimate Werewolf er en topp anbefaling for meg. Det tar 10 minutter å spille, maks første gang med litt regelklaring, men du spiller igjen om igjen, om igjen, om igjen. Så, jeg håper å se deg igjen i neste episode av Brettspillet med Takus. Takus. Jeg er ingen varel forresten. Altså,